Ja. Velkommen til husmøte I kvöld. Lætja stunden av Jesu hendur. Herre, takk at vi kunne være samlet atter vi tøyne navnet atter kvöld. Herre, takk for til lyfti at du vært saman vi okkon her. Og herre, vi gjør okkon til tøyn og be tøyna signa av nærvero. Og styrking, styrk okkon vi tøyne åre, styrk okkon økra samføring at det tog hele året til giv okkon. Men lata omkant det bare være her at vi bare hitjer på det, men at vi lever det og akta det. At vi som tann som hinn vyse mæveren som bygde huset av kletten. Og ta lustet du som at han som høyrer hese I årmøyne og gjer ettertøymen, han øns og øns som bygde huset av kletten. Men han som høyrer og ikke gjer, han en avviser til at darsamer med oss som bygde huset av sanden, og så kom stormaner og huset fell. Men bygde jeg vidt og at et år til å si gjerra til akta det, så vil okkar hus ikke falla. Og her bygde at signa øynekvann som lustar, og bygde at smyrja mine varrar og min munn til at tala klost og rønt, og be at dette møtet må være til oppbyggingar og signingar i øyne kvann, og be at salva øyrene og salva hjørstene, vi tunne høyla av olje til at høyra og takke møte av tunne åre, og be at hjørstene må være still, og be tunne fri og tunne nærvero i Jesu navn. Amen. Ja. Jeg var ikke nærlig å skrive til nye, men jeg fant det i munnen notaten. Jeg var I kjøkkenen og løyte etter imsen åren, øynstukken åren, I kjøkkenen på Bibelen. Jeg ble nok så negg for enn I trus, eller 35 som Men vi køyrer bare av cirka en tøyme til her lag, så kunne vi bare fortsette vi til neste fyr. Og vi vet at Bibelen jo år, og man tøyer en tekst, og her det år, men Bibelen selv sier at årene som god de skurår. The words of the Lord are pure words. Det vil si at hvert år, og det vil si at skurløgjen, røgnløgjen gonger nyer til første år. Og jeg tykker også tog at god har haft sånne omsjøvn og løslo vi tog hvordan årene kom nyer til okkara, og at i King James Bibelen har det rakt altså akkurat rett. Det tar man tog så ofte at det kan togjast som hetta, eller det kan togjast som hatta. Og så det at du måste ha Guds løslo i hvert det optimale. Og tar man samanber akkurat likla år I middelen til Alexandriske bibelen og til Antiochiske bibelen. Antiochiske til King James, Alexandriske til omboere bibelen til Dale Victor, NIV, NASB, ESV og alle til ensko, til nudjo ensko. Til nudjo til bygge alle til Alexandriske. Og til moderne tekstkritiske skolan som byrja I ta og I. Og sånn til fjersen fram etter. Og så flotte Bibelen, sånn iver årene, sånn organisere av kyrkjen fra Textus Receptus til den kritiske teksten, og til her I Bibelen så det alle viktig standa. Men, jeg har King James, og jeg har det gamle danske fra 1604. Her Luika største, og Luthers av Bibeløsene, den gamle uslenska, han har vi også nu. Jeg kom til han av neten. Men King James Bibelen, altså hun stender oss her, men så hun I avvisen, her som moner, her som moner så hikker du hva Hesar sier, og hva King James sier, og hun alltid hagre, og det mykje bedre, hun stender rett en grundarleie, men det akkurat som hun pussa, og hun
du kan ha en gåan kniv, men så kan du ha en öliga välbrundan kniv, alltså, som du nästan kan nästa vid, ja. Och Bibeln själv, alltså, säger till att Guds ord är svör. Och här Hebreerbrevet 4:12, va? Guds ord är svör. Kvast är något två är just svör. Det vill säga att här som Guds ord här är kvast. Här är inte lika som en smörkniv, va? Men här för det första är svör, det störst, och det sker. Och det vill säga, för jag kommer inte till orden här. Man hickar på, alltså, tar jag två som orden här, så är det akkurat som att i kvarje vers, så är det alluga som likla år, hatt år, och hvis det hatt år ikke er rätt, så ja, hvis det stender såles der, vid en avsen år, så er det kraftot og nekva kraft, nekva slagkraft, men akkurat som hvis ett likle år er tutt arvelse, så fettler det, og det er sagt du bare vi samarbeid, du hikker på King James, du hikker på Hesar, ok, King James hadde, og King James Bibelen, hon, altså, det som det lærer, og det som det samsværer i Bibelen som høylt, det er alltid rett, og alltid det optimale. Det vil si at her som ikke, alle er under henne, altså, hon er simpelthen overast av tinten nå, og selv den gamle danska som stender i rette grunderleie, hon er røyn og sånt, men akkurat som god hever edlet her, altså, først. Og så spyrir man, jamen, hvert vært det opprunalige? Vi har ikke opprunalige, vi har bare average, og så har vi at her var average 5.600, og hver av 3-4-45 underbytja den alexandriska teksten, vi har fløytale, så er det nekmøyra flest. Men innanfor at her fløytale innanfor tekstus og septus øynløgjen så fantastiska sterkur, så overfor 95% av øynløyga. Men innanfor den alexandriska teksten av øynløgjen, han øynløgjen sted mellom 45, eller øynløgjen øynløgjen sted mellom 45 og 40%, det vil si av øynløgjen, mellom til handritten her, han en triinger av teksten, så det er øyla slapper tekster, ja. Hetta en røyner tekster, men også innanfor tan røyna, her du avvis fravik, det vil si at det kommer 16 utgaver, prentere utgaver av tekster som settus fra 1516 til 1633, 16 utgaver til samans, og King James Bibelen, hun ble utgiven i 1611, og tar stig av seg til Erasmus, Stefanus og Besa. For hadde cirka 6 utgaver stiga seg til, men trudger imkje menn som hadde utgivet prentere utgaver av Textus Receptus. Her som det var av altså en høyla lite slupper, som innenfor 1%, men òsne tar du tøyer, så ta vet man vel at man tøyer fra en normal til et annet, du kan tøya det, og så kan du færre jøkken det, og du varst her, at det kan lukka som lysen handavi eller lysen handavi, ja. Men så er det her at reka det optimale, at få det så godt som det kan være. Det vil si at det kan man kalla for at polera, eller etla, eller skurka det, så det rønsa det. Og det er det som hese mennene gjør, altså 4 menn i 6 år, gjør det King James Bibelen, fra 1604 til 1611, under flestum konge. Han kom til i 1603, og langt i 1604 kom der her, han skulle ha en kyrkjefond ved Church of England og puritanerne her bort, og tar kom vi forskjellige innsjon, og så kom øyn vi til innsjon. Altså vi tar Geneva Bibeln og vi tar Bishops Bibeln, men vi tar bruk for øynere Bibel for alt landet, for samøyne kyrkjene, samøyne til kristne.
Og det gav han så välsignelse till, och det blev då sätter till under kongliga värjo. Og han blev dolder sunter og tjej til 8 hopar, som tøytte sin part av Bibelene. Og så, da de hadde tøytt sin part, så skulle tekstene rotera. Så tar skulle vidtje at det som hinner hadde tøytt, og så ble det rotera. Og det ble hvert vers i Bibelen ble enderskåa 14 ferier. Så sånn at 4 menn enderskåa her tilsammans 14 ferier. Så sånn ble det etla, akkurat som gammalt silver, du kan pussa det, du vet det. Inntil det simpelthen skuiner. Og det som Bibelen jeg leser her ur King James. Nu har vi bara tåsat bara sådana som det kommer till mig. Psalmer 12:6 i King James. The words of the Lord. Orden, the words of the Lord are pure words. Orden som Herren skuiror. As silver tried in a furnace. Furnace til en ovner, men til en smerteovn, braslovner, of earth, det vil si til ujørende, purified 7 times. Thou shalt keep them, O Lord, thou shalt preserve them from this generation forever. Så årene til Herren det er ikke til at det er våre, og det as silver tried in a furnace of earth, purified. Det er også skurgai, skjeiferer. Og god lov at han skal være at thou shalt keep them, O Lord, thou shalt preserve them. Og man pleier å si, jeg har hørt nekvar si at hvis god bæra uiblåste sitt år, men ikke varvått det, så har det vært a divine waste of time. Så han givet jo en perfekta Bibel, men ikke lova jeg varvåttene, ja, så var det nekka som vær, men hva er det nett okkona? Vi tar bruk for i havana. Men god lover han skal varvåtta sunjår, fra hesi at, forever. Det vil si at det er omkant vil vekk, det er omkant vekk. Og Hebreerbrevet 4:12. Eftersom at jeg vet meg til det, ja, jeg leser bare her, det som er her. For the word of God is quick and powerful. Det at år Guds er mått mykje. Nei, la meg lese at i førsko. Hebreerbrevet 4:12. Hebreerbrevet 4:12. Det sier 24:5. I Nya Testamentet, til at år Guds er livande, og måttmykje, og kvassar er nekka tog er jasvør. Kvassar, det må heva den kvassløytan her, du varst. Gætan til enda til skiljingen av sunder av sal og anda og av liven merke, og er en grøynar av hoksanon og ravun hjertans. Det grøynar. Det dømer, det talar til og rattar sitter hoksaner og ra hjertansa. Vers 13, og heldur er nekkar skapningur som er ikkje eisundur fyrir eksjøn hansara, stend så. Knappelig, altså han talar om årgods, vers 12, vers 13 sier han så hansara. Eksjøn hansara, det er akkur som at Guds år blir personlig gjørst. Tog at, ja, men her er en person 18-4. Og Jesus øyder oss nu årgods. Og det er årgods, og Guds ande bor ut, og Guds ande arbeider vitt ut. Men alle loter er nakner og opplatner egen hans herra, vi kvann vi tava gjerra. Så det hanker alt sammen vi til hvordan fast det er, og at det talar til og dømer hoksaner og hjertans, og det er ikke som ikke er, som kan fjalla seg fyrir det. Det er øyeldur nekka skapningur som ikke er eisundur for eksjon hansara. Halleluja. Ja. Hekk.
Vi færa til Genesis 8:8. Første Mosebok 8:8. Ikke på Avus år. Avus år, ikke? Genesis 8:8. Og i byrjan skapa I god himmelen og jørna. Moderne Bibel sier, in the beginning God created the heavens and the earth. Men King James Bibel sier, in the beginning God created the heaven, i øyntal, and the earth. Og så sier det her, ja, men det hebraiske i flertal. Men her det sånn at hebraisk ofte i flertal, men som i år flertals år, men du skal grøyna det. Hvordan rett tøya det? Til dømes Elohim et navn for god. Og til flertals år, det ikke god der. Men god ikke god der, men det at han så større, da. Men vi har luknande dømer av føresken. Vi sier, sagt for hese husen her oppe. Det bare 8 hus. Men det tror jeg at det kommer fra gamle tog her som øyne i hus var jo Uibørhuset, fjauset og tjattleren. Så ser vi huset flertala. Og det kan lyse til at selv om det himmelen her i flertal i hebraiskon, så det lukket som til at du skal grønne det at det trudger himmeler, til atmosfæren, og til hakker atmosfæren, og så det himmelen. Altså Paulus var riktig opp i 3 himmel, og i 17 Korint 12. Men Gud, altså, du vet, han fører ut, og han börjar skapa, han skapar i okkara plås, hjørna, og her som vi bygva. Men Guds træna, og Guds her som Gud bor til himmelen sjálfur, 3 himmel, her som Gud fører ut, og han skapa hjørna og atmosfærena, som okkara fyrste himmel, altså tar simpelthen vi løtter til at skilja det her og hugsa det her i kjøkkenen. Altså skapa I god det som i himmelen og sånne trevn og alt det eller vært her årene blir skapa noe her. Og det er det nei, det er til åren, men det som man skapte til hjørna og okkar atmosfære. Og det så himmelen og hjørna. Så stendet at det i øyntall her. Og det heldur man fast vi som en King James Bibel tryggvande, at hatta ikke feil. Hatta rent faktisk rett. Halleluja. Så det Genesis 2:6. Vi blir bare næst tro. Genesis 2:6. Her stendur, og Herren god mynda I mann av støvegjerrarinnar, og anda I inn I hans næsar, lusandan. Og mævur gjørdist en livande sal. Her sier Jakdal, så løs. Og mævur vær til livande skjepnu. En skjepna en skapningur. Men hikk, menneskjan ande, sal og likam. Det sutja vi i Fyrra test 5:23. Her det stendur at god gave at sjálvast og ande tikkara, sal og likam vil varvått avlastande til kombarsar Jesus Kristus. Så vi ande, sal og likam. Her skapar god menneskene. Han skapar mann av støvegjerrarna, til å si han myndar hans kropp, av støve, til å si av moldene. Og så andar han lufsandan, til å si her du kjøte fyrst, likame, og så andar han lufsandan innoi, og ta blir han livande, og han får en sval. Det vil si, likam, ande, ta likam og ande kommer sammen, så myndas den sval, øysene. Det her jo til ande, sval og likam. Og det vil si at dette året sval, som hebraisk nefesh, det har vi bare hørt omkring snakk om, det kan åpenbart tøyast sval, etla kjepna. Men hvert det retta? Det retta sval eller kjepna? Men Dahl og Tøyr har åpenbart ikke kjent sånn av Bibelen og vel, til at 4 Korint 15:45 det citerar
av griskum Genesis 2:6 og her sier han Saul. Så det er Saul. Det her han kjør aften. 4:15-45. Det er 293 i Nya testamentet. 293. Og så løs den til skriva. En første mever Adam var gjørdur en levande Saul. En sørste Adam var gjørdur en lugande ande. Det var sin første mever Adam. Så løs den til skriva, ja. Hver stend til skriva? Vi løs det her. Genesis 2:6. Hver stend til en levande Saul. Han var ikke en kjepna. Han var Saul, da. Så at man skal alltid avstemme ta det en møvelig, det kan du så, så kan man spørre, ja, men kunne vi finne at når stand i Bibelen, hva det rette? Ja, det stender her. Det så alt det rette året her, da. Og så han det sier King James der, og så han det sier den gamla danska til, la meg lese henne. 2:6. Og god Herren hadde dannet mennesket av støv, av jorden, og blæst livets ånde i hans nese, og mennesket blev til en levende sjel. En levende sjel. Ja. Halleluja. Vi får avgjøre. Til det tredje, til Isaiah 20:22. Isaiah 20:22. Her det at det et ord her, det siste ordet i versen til salving. Her sier Dal fite, og av overfite skal åkje brottna. Og akkurat disse årene her om at et åk skal brottna, det sånne ting som man skilder til et åk. Ja, la oss lese verset først. Jesaja 20:22. Til 7:8-8-32. Og det skal bare av ut i det at hans bire skal være tidsin bort om han er til en øksl, og hans åk om han er til en halse. Og åket skal være øyelagt årsak av salvingene. Året salving, det kjenner man fra Bibelen som holdt, det at Guds ande kommer i til hjelper. Her det Guds kraft. Det vil si at det ikke kjøte, det ikke at du blevet så sterk ut av sjolven at du klarer å brøte åkjøten av til fortsatt. Nei, som Guds bøten, her lyder av det godt, vi ganger ikke fram, vi sikker ikke kjøten noen, men vi ganger i andan noen, det vil si at jeg vil løyen gode, vekse i nøye, vekse i kraft, og lyder av gode, be om hans hjelp, og så det her, at fortsatten er lagt i minst åken, videre bunden. Hvordan skal det til brottene? Jo, av salvingene. Hva er ikke salvingen? Jo, til at hele anden kommer til hjelper, fylt det ved kraft, fylt det ved trygg, og han gjør det sier det, Og King James sier, the yoke shall be destroyed because of the anointing. Men Dahl sier, så løys, ja, av overfite skal åkje brottene. Overfite. Overfite, ja, det lukka som du er så sterk og føyter, akkurat som en kalvor, du var. Nå må du forklare til, nå skal du røysa det. Men hva er det til? Det kjøtt, altså, det gjør menneskene i æren, men den gamla danska, hun får samme vei som King James, ja, hun får samme vei som King James, og sier, og åget skal forderves for hans skuld som salvet med olje. Her taler jeg ikke noen året trett her, men tar det klomper for hans skuld, som salvet, men tar djeva salvingene æren, Og hver han salva? Jo, til Jesus, Og først og han, pointet at han ble salva, han kom atter ur øyemørsene i kraft andans, så fyrir han inn i synagogene og leser ur Jesaja 1:3, og i Lukas 4, så i 2 Nya testamentet, Lukas 4:16. Og det var finnjen honom bøk Isaias profet,
og ta han öppna bøkene fann han steg her til skriva, så 2 Andi Herrans pjømer. Det til at han salvar. Det til at Andi Herrans pjønen i høttene, andans kraft, hos elder. Og til at han salva med, så gjør vi alt det som salvingen gjør. Først og fremst, i Jesus, men også han Guds salva i til å si at han kommer opp til hjelper, til han til salva, ja. Salva med til å prædika gledebådskapet for innen fateko. Han har sendt meg å grøde til hjertebrott nå, og prædika utfrujan for tømmen bund nå. Og endurhåndan av sjøen for innen blindo, sette og i fralse, de som knust. Så det er det som salvingen gjør, da. Hon grøyer og prædikar, og hon prædikar utfrujan for tømmen bund nå. Utfrujan, endurhåndan av sjøen, og sette og i fralse, de som knust. Det vil si at vi tror ikke hva salvingen gjør her, da. Og hon gjør just det, at sette fralse til å se brød og årtje og anna luknade. Så det Lucifer, Jesaja 14:12. Jesaja 14:12. Og Jesu navn. Det godt, det døyligt. Jesaja 14:12. Her det faktisk bare King James. Den gamle danske hevde ikke vangraft og heldig ikke Luther. Men det av oss av bibler alt atter. Det noen latinske bibler som sier Lucifer, og det fullstendig rett. Jesaja 14:12. Hvor du fallen fra himne, og Lucifer, sonur morgonsins? Hvor du høgtur nye til gjeraren her, som vaktest tjauren her? Her det til at skriftlig tradisjon hever først inn og stedet for Lucifer for å si bare morgenstjøtna. Men det hebraiske her Hillel, Ben Shakar. Det Ben Shakar, det sonur morgonsins. Det vil si Ben sonur og Shakar morgon. Men Hillel kommer bare øyne for 4 i hebraiske teksten. Og hel merker at lysa, og el merker hin lysande. Og lysi kommer fra latuine til jaus, til at lysa, og fer merker at flyta, eller bæra. Det vil si at først navn kunne være ljausbære. Men hvis jeg fer ut av gøtene og spurte i øynene kvann av gøtene, hver ljausbære? Jeg vet ikke, det baten i kajene, her omkring måtte siltbære, kanskje øyder omkring ljausbære, men hver Lucifer? Så hadde det blitt kaldt og harne og røst seg, så ikke Satan? Jo, det det. Det vil si, hvis man hever 2000 år gammalt og kanskje eldre, som innbyggt og forsteger rett og til et navn, så helder man seg til det, ja? Så at leser man alt dette brått i her, så det en som ryser opp med det gode som blir kastet av nyer, og som ender i helvete. Og vers 15. Da skal det være ført nyer til helvetes, til søyer hålene her og så her, ja? Og morgenstjøtene det ikke, tror jeg at den hebraiske teksten, han hever bare øyne for morgen og i teksten. Det vil si, sier du morgenstjøtene, så øyde det et eller annet av hebraisken. Det vil si, som om morgen kommer 2-4 i versen, til at bøyne av 18 stender sonur morgensins. Men morgen kommer bare øyne for 4 i versen. Her stender Hillel ben Shakar av hebraisken. Og Hillel kommer bare øyne for 4, og Hillel merker i lysande. Det vil si at det Lucifer. Og det hin. Altså det som at hin, så det onkel. Ja, hvor det? Så det personer, da. Og man har et problem hvis man skriver morgenstjøtene, så Jesus øyter morgenstjøtene i åpenberingen 22:16, og i 17. Petersbrev øyter han destjøtene. Jesus øyter, og åpenberingen 2:28,
Här ser han sig vara morgonstjärnan. Så Jesus morgonstjärnan. Og det ikke noen annen enn han som til, men her det som fettler, det Lucifer. Og så det her, den hebraiske teksten i Jobb 8:36, og i den hebraiske teksten, her stender, hvis vi leser det her, Jobb 8:36, her stender nemlig morgonstjøtna. Det ja, jeg vet ikke hva jeg skriver det. Lett ikke etter. Jobb 8:36. Jobb. Det en salma der. 8:36. 8:36. Ta i morgen stjøtnen sunko til saman, og alle Guds sine røpte av fløye. Ja. Nei, det altså i Gamla testamentet. Det akkurat her. Det i Gamla testamentet det et annet år enn det griska som alt i Nya testamentet, ja. Men det vil si at og det som stender her i Jobb 8:36 og hebraisk 4 morgenstjøtna du ikke hebraisk, så jeg kan ikke si at det her, men det så ikke det samme som stender i den hebraiske teksten her som Lucifer stender i Jesaja 14:12. Her stender Hillel. Det vil si at han som skriver morgenstjøtna for Lucifer tar finner bare på. Det ikke gaur tøyingar hottur bare finne på. Man skal tøya det så rett og så vel som man kan, og ja, det Lucifer her. Halleluja. Hikk, vi færa vujare. Vi færa til Isaiah 9. Det i Isaiah, vi færa til Isaiah 9. Det er sommer av som tøyeren tar tåse om en griska tøying av hebraiska gamla testamentet som heter LXS. LXX omkylda. Septuaginta. Og her det imisk ting som underlig ferna løy, og så litt av der til tøyingene opphom til hebraiska. Men King James byggt altså av den masoretiska teksten, og her tvær masoretiske tekster, det tvær tradisjoner til Ben Asher og Ben Chaim. Og til Ben Chaim som den røyn i rette. Vi leser Isaiah 9:9. Så skulle ta øttast navn Herrans ur vestre, og hans dult fra solarlysenen. Så kommer det som aktuelt. Ta i fudgjenden skal komme inn som en flau, skal andi Herrans lytte opp på et hermerke og imot i hånden. Ta i fudgjenden skal komme inn som en flau, så skal andi Herrans komme mittlen okken og fudgjenden og lytte opp en bannar eller et hermerke her til ikke langer. Han skal andi Herrans skal komme okken til hjelp bare bjerg okken. Men hva sier Dalsa Bibel her? Hun sier til nu kommer han en så innebyrder streimer som øster opp av andablåstri Herrans. Til her det fullkomlig omvendt. Her det andablåstri Herrans som øser øyn opp og kommer etter okken. Men her det akkurat omvendt. Og akkurat Bibel, altså King James Bibelen det ta i fudgjenden kommer inn som en flau. Ta skal andi Herrans litt opp på et hermerke og imot i hånden. Og sagt du, året imot manglar i sånne teksten det stender skjer, som øster opp av andablåstri Herrans. Året imot manglar, ja. Så jeg leser det gamle dansko. Kan man da så være? Så det det rett at hun stender av samme teksten. Hun stender av den masoretiska teksten som faktisk den teksten som ortodoxer jøder bruker ut det. Ortodoxer jøder ut det bruker en Ben Chaim teksten.
Ja, här ständer det gamla landsko. När fienden kommer som en flåt, skall Herrens ond upprätta bannare emot ham. När fienden kommer in som en flåt, skall Herrens ond upprätta bannare emot ham. Så ord i möte ständer här ständer anti-herrans, inte anda-blåster-herrans. Nej, anti-herrans. Det är personeren. Halleluja. Vi tar gått trätt till fyra kongabok 1912. Det tar Elia i Hedlenen och han är runt undan Jezebel. Han är gintju trutja viker här och så kommer Herren till hans herra. Och han kommer i forskjelligen levande och brätje, men så ända där vi någon av oss. Fyra kongabok 1912. Vi läser alluga här. 1912. Fra 11. Och han säger fär fram och start upp i fjällen framför Herren. Och så i Herren fär fram vi. Og en mykjel og sterkur vindur skratt i fjallene, og breit og styrkjer klettarnar framafyr herranon, men Herren var ikkje ui vinden, og atan av vinden en gjerskjolte, men Herren var ikkje ui gjerskjoltanon, og atan av gjerskjoltan en eldur, men Herren var ikkje ui eldunon, men atan av elden en still, små rødt. Hikk til at året her rødt. Her sier Jakob Dahl, et stidlet blutt fleir. Det er så åpenbart kan kanskje det hebraiske året her tog et fleir eller en rødt. Og det det så snedt at vi åren til å ha imsar nuanser, eller imsar tøyingar, imsar meshingar. Men så skal du doa og velja til ratta. Her stender jo i alle tingene som kommer her, men Herren var ikke ui, Herren var ikke ui, Herren var ikke ui. Og så enda da vi og elden og en still, små, kvært, og lite fleir. Var Herren kanskje i fleiren, eller kvært. Men kvært, hvis det en rødt, så en person her. Og en still, små, rødt. Og av etjengar samkommun, og tar man iverhøver uisner, man og liva god nær, man omkring kjent han, amen seg akkurst. Og hvordan skal man løse det? Nei, altså, det er akkurat som til inn i hjertet, ne? Og er du sikker, men var det god som taler? Jeg vet ikke, det var ikke meg selv, det var akkurat som jeg hørte det. Det er her, det er noe løndarfullt, men det er noe høylagt noe. Og en still smarrødt. Og henne var Herren så vant i oi. Det er Herren kjemur her, han narskast. Du vet det? Han stiller seg i doren av hettelen, og så kjemur Herren her. Men Herren var ikke ui, Herren var så kjemur, men så enda da vi han still smarrødt. Og taler han der røtten, ja, han taler i næsta verset. Og det var så, da Elia hørte henne, han hørte røttene, at han badla i anlitt sutt i kappa, så inntil han skammas, eller sånn der. Og fører ut og stå i innfæringen inn av hettelen, og så det kom en rødt til hans herre. Sørst du? En rødt. Til hans herre, og sier, hva gjørst du her, Elia? Så rødten taler. Og et stilt plutselig flere kunne ikke tale, men en rødt. Så er god kom her. Og god er en person, han kan visselig tale. Han kan visselig tale. Det gjør han. Halleluja. Vi har sånn 2:14 bare stuttlager. Hasongen er bort av Isaiah. Hasongen 2:14 til 823. Her stender forskjellig brorna og bruggamen til kyrkjena og Kristus, men så tar han her digvina, og digvina er sjåan til høyla i anden, og digva moin som erst ui klivun klettarins, sagt du, her bor hun, og hver er klettaren? Det er Kristus, og hver er seg klivun, altså, hver er hvis det var klett, og han er kloven,
klättor kloven fyra med. Låt mig finna ett annat då, hur han sanker ner. Låt mig finna Lucia där. Och ösnen tar ju ut i öjmörsne folk skulle ha vatten, ta ställa god till Moses text där och slå andra klätten här. Och klättren klånade och vatten kom ut ur den. Och klätt och sådana kan touch och fyra sig till han klättren som fyllde av var Kristus. Och han talar sig han slie Kristus här, vi stäven hon och vatten kom ut. Det är akkurat som att ta i god lät Jesus slå att talar sig av krossen hon. Ta måtte han dodja men och ta en stack spjåt i syna och vatten och blå kom ut. Blå är för oss synder och vattnet är egentligen symbol på luftens vatten talar sig att till oss tecknar till att han får att ge okon andan. Ta han blev lite upp och dörda gör det, ta gav han okon andan som också är Guds vatten. Men han kunde bara vara given orsaka av att Jesus var slien. Till Johannes och tjej till det ständer till att anden var inte en given av till att Jesus inte en var dörmätter. Det vill säga Jesus måtte dodja och han måtte föra till himmels och en anden kunde komma. Men här ständer vi så läser här på en som är ut liv och klättaren så talar sig att Heilig anden hällde sig till här, han bor här som evangeliet om krossen vill prætika. Först och främst. Hvis det här inte höjres i behöver så kommer han inte till. Det vill säga det här må höjras och takas med det så Jesu blod kan komma till oss och vaska bort oss synder. Så kommer anden ösne. Och så kunde vi dräcka av Guds vatten. Och in i lönt och plåssen studjarna så säger han, lär mig sjå tunna asjön, lär mig höjra tunna rödd, ty rödd tunna är söt, och tunna asjön är indeslig. Här tås han om rödd Guds anta, rödd tunna är söt, en still små rödd, still small voice. Halleluja. Vi får avböjare. Vi får avböjare till Daniel. Daniel är 18 år Ezekiel. Daniel 3, det är 1002 i Gamla testamentet. Daniel 3:25. Ja. Ja. Att det tar Shadrach, Meshach och Abednego är in i ovnen. Så hittar där in här och så är det en fjärde här. Daniel 3:25. Han svärar och säger så i suttje 4 män läsar gängande i mion elden hon och tar av inte möjn. Och formeren av henne fjärde är lika som sonur Guds. Ständer skriva. King James säger the form of the fourth is like unto the Son of God vi stauren. Og her sier nekvar era bibler lykur goda sine. Goda sine. Her det her, vet du, at det altså Guds ord, og tar seg altså ikke en goda son, han som tar seg her, det var visselig, ja, men det var Jesus, og tar seg son Guds. Og hikker man også i næsta kapittel, nu får jeg først for inn i det, men jeg nevnte bare, til det at Nebuchadnezzar, han man kan si, men nu må vi skille det rett, men han vender om til Israels god, og han sier til at nu skulle det øktast goden, det god Daniels, og han, ja, og tog ikke av mening til at si at det sånne gods ikke en goda sånner. Annars er det vært falsklære. Ja. Nå, vi får av å gjøre. Daniel 12:14. Vi er ui Daniel, vi får til Daniel 12:14. Nei, 12:4, om ikke det. Daniel 12:4. Her er profeti som ikke sast
i Alexandriskon Bibelen, men som sagt i King James. Til sånne helten av versen, men vi leser da, men to og Daniel låka fyrir åren og innsigla bøkene, enn ta til tog enda, sagt du, enn ta til tog enda, halt fram til enda togene. Så stendur, mennesker skulle renna til og fra, og kunnløyger skal være økter, og til nekka som hent og i enda togene, til det vi feras så nek som omgående fyrir, vi har funnet brennstoff, vi har funnet på the combustion engine, motoren, vi flikva og vi ferast og tog og alt det her, og det bare hent sørst og 100 åren, ja. Many shall go to and fro, det var go to, vi ferast til Amerika på 8 timer, det kunne være akkur morgen, altså. Og kunnløyge skal være aktor, knowledge shall be increased, og til han økest exponentiellt nu alltså. Man ser några kurvor av kunnlöga växten, det var en jämn kurva helt fram till 1600, eller 1500, så började det kom, och så 1800, sista ölden allt var, alltså hon var bara flöt, nu går det bara upp efter alltså. Så vi ser alla hemmen på tänkte vi internet nu, så för se att alla kunnlöga som till att göra det fördubblas innanför kvart halvt år. Så allt fördubblat. Tog jag att allt blir gott och allt det är ökigt så ölt. Knowledge shall be increased, many shall go to and fro. Men det är inte slett inte så lösnar i en textkritiskare alexandriskare bibel. Ska läsa vad det ständer här. Ja. Tal fyra. Människor skulle rannsaka henne og fråskapen var mycket. Det vill säga, men till Daniel have his år i London och insikla bøkene her til talujer at enda någon. Människor skulle rannsaka henne. Det vill säga att det knyta til bøkene og fråskapen skal være mycket, men det är inte så när i King James säger. Many shall go to and fro, and knowledge shall be increased. Ja. Ta nästa, Johannes 3:16. Johannes 3:16. Alla sånna nu ansenar, det då ikke lydet tøyande, det er egentlig djeva en helt annan dam, eller sier en helt annan, og tar koppa, eller tar vippa versen om torsdag, og så kan man si, hva er det bedre? Ja, jeg halte det bedre i King James, og hva er det øyneste føre? Jeg tenker i Johannes 3:16, så jeg så elsker i god høymen, at han gav sin øyngittna son, øyngittna, til dessa hver som helst, du tror at han skulle ikke glætast, men hava av et verand liv. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Hygg, Jesus, han Guds soner og i tannforstand, altså, eller at det som særligt at takka fram, til at hvordan han, altså, sier man øyn barne, så, for det første, en maur ber, men en fægir gitur. Du kan si at det er min øynbarne til at kona min fødde han til min, og at det er den øynlaste som fødder med, så han min øynbarne, ja. Men vi vil også kalla i Guds bøten, og født av hånden og sånt, og Guds ord også også til at vi er giten av årene. Vi er giten eller giten av nudgen av åren, Petersbrøk og sånt der. Men ta Guds ord sier at Jesus Guds øyngittne sonur, så fer det helt nye til rautene hvordan han kom, at det var heilig anden som gæt han i løymøren av Maria, og at han Guds sonur på tannmaten, at Josef gæt han ikke, men God gæt han. Det var så helt fra gittne var det God som befrukta i Maria. Maria gav ikke, God førte Guds son ur himne og førte han inn i løymøver henne, og han vaks fram, og tog han Guds øyngittne soner.
Og ta griska ett landa homogenes. Homo einaste og genes herfra fer man ordet at generera. Og hvis man genererar så fer man halt ned til molekylstøy et eller annet til første norsken som sett nekka gong da. Det er ikke talitna produkter som kommer ut, men det hvordan det byrjar. Det vil si homogenes ein homogenes gittne. Og den uslenska bibelen som ble tøtt i 1544, jeg vet ikke hvordan det første Nødja testamentet som kom ut i 1540 sier, men heila bibelen 1544 og frem til dagen det, han sier ein geten, ein gittne, ikke ein barne. Og han lærer simpelthen så fullstendig retta. Ja, halleluja. Han Guds angittne sonur. Ja. Vi tar godt at rett, ikke? Nummer 20. Markus 8:2. Markus 8:2. Takk, Jesus. I Markus 8:2 stendur eins og skriva stendur i profetunum i fleirtal. Så kjem sitatet, så jeg sende på undan anlitet høynun, som skal fyrebygva vedhøyn undan ter. Røyten og øynun, råpand i øyemørsene, fyrebygva til ved herrans, gjerne gøter hans eller bøyner. Sarsting. Her 2 sitater. Så jeg sende på undan anlitet høynun, som skal fyrebygva vedhøyn undan ter. Her citerer han Malakias 3:8. Men her fortsetter røysene. Røtten og øynun, råpand i øyemørsene, fyrebygget til ved herrans, gjør gøtrans rabøyner, til Esaia 4:3. Men til moderne av bøyblen sier bare, eller til alexandriske bøyblen sier, Lukas som skriver stendur til Jesajas profeter, sagt du. Men så citerer han Malakias og så Esajas. Det vil si at det første som stender her, så jeg sender på undan alle til tøynen. Det finnes andre stender, tja Jesaja. Men Textus Receptus, handriten til sier, han som skriver stender i profetunum. Han citerer 2 profeter. Han citerer ikke bare Jesaja, han citerer Malakias og Esaja. Og så bare som et sånt ting som at det her, man husker, man heter vel rett av Bibelen eller hekta. Ja, men altså, bare vi at jeg vil høre hitje på det og lese, så du kjenner Bibelen sin, så sier man til at hette tar rett tekster. Han løyer ikke. Den sier til at nå får jeg sitere Isaiah, og så siterer han Malakias. Så det er han blir skjemme. Høyre det til? Høyre det til bespør. Jeg håper at du ikke lurte etter meg. Jeg håper at du vender om hvis du lurte etter meg. Det er ikke så galt. Så jeg ikke stål reiva røynen i landen langt. Det er så pura sikkert. Den gamla danska, hun sier, like som skrevet i profeterne. Den gamla danska. Like som skrevet i profeterne. As it is written in the prophets. Så at det som henter til det at god røyser folk opp vi kunnløyga til sannløygan, god djevel fyrir folk ikke atur til rødt og bøyblina. Første forskriften kom ut av føreskron, det var Matteus evangelium i 1823 etter skrøter, og hver tekst tutti han tutti Textus Receptus. Og jeg har sammanbord overgjøkt alt Matteus, han gav bare Matteus ut. Men til altså første kundgjeringen av Guds årige føreskon. Det var ikke en alexandriske tekster, det var Textus Receptus, og alle de kritiske versene til Matteus, det er alt rødt. Men så skiftet Bibel tog ikke skinnere, årsak av sånn lærdom, sånn
sån stolten höddun, du vet, meatheads kan man säga i enskun. Vi har känt att det ser fantastiskt handritten i Alexandria. Men här visste man allan hinn öldun att Alexandria, det är nästa match. Det var ringasta falskläroplås som fanns i frumkristna. Hvis man läser kyrkjefedrarna från första och öld, då tog så rävligt om Alexandria. Det var flöjt i falskläro. Och tar skriva tar över om det att ni i Alexandria var där färdig att stitta texterna. Stitta texter här var det Clement, Origen och Philo, men en annan som att Marcion i Ervald. Han stittade till de färg var i Lukas evangelium. Och bön, alltså alla böner färg var då stittar. Det var det. Nej, så att det som är god djävul för jag fast inte att djävul och nu ändliga det röjn och rött och bibeln avförskon. Men en bibeln som Victor Dahl kom ut i 20 och allt så hade vi haft det gamla danska helt från 1500 och framåt. Det var så erfaringar i 1600, 1800 så hade alla folk det som hade åt den bibel och hon måtte omvänt lite galven och talade den upp på väggen här som teater kom ner hon la på här och det hade öslen lästra bak och så rätt och tar tag på ner som det där bestämmer för långt igen i kyrkan så hade läster hemma och så hade det lise och öslen lise privata och en gamla danska bibel som samsvärlig till King James och Luthers bibel till bibeln som Dahl Victor inte kvarsen av dem även säkert på första energia Victors bibel en tonfrer än Dalsa till tror att han kea i kvart och King James han sätter tutte vid 5 biblar framför sig här är King James han har också till valt det som ständer King James men han är inte tutt King James det är ju en King James bibel det är en blandingur och Dalsa bibel är så en heil alexandrisk men första King James är alltså en heil Textus Receptus Benjaim och Textus Receptus bibel ständer rötten grundanlägg i Bavn testamentum som alla Jamesdöjnarna kommer vi Angel sparlar i vattnen bara Jamesdöjnar och alla dessa kritiska orden vi får vi hittar på det är ett rött ord att han ord döm och ja ja halleluja tack åt att rätta ja åt att rätta 4 Timoteus 3:16 4 Timoteus 3:16 till 2:2 fors i Nya testamentet halleluja här stendur og åtan strusmål Mikkel løgndar dømur godlileikans god vær givin til kjennar i kjøtunum rattfustgjørdur i andanum sattur av ønglum prætik av høytningunum truen av i heimunum møttigen opp inn i durt god altså jamen ikke Jesus jamen det kan ikke passa at vårt ja hekk hvis du ikke tåler til at god stender stein for Jesus så tror du ikke å hans er goddomleika hvis du ikke tror hans er goddomleika hvis du er en funnskjendig av tog at Jesus er god så er det ikke natt sikkvandet til nekka ravruskande galvet her og hekk og i griskun handritun her heier man forskjellige stittingar det vil si at året Theos kom så ofta an 4 og tar skriva bara en runding og så en krusdullu inn i rundingene det vil si at det er mest Theos men det lukte så negv teknen noen 4 han eller tansum det einaste måneden til å være at du har en rundingen men du har ikke så krusdullene mitt ui
Det är alltså hvis du finner gommel handrit där som alltså en lite krusidulla den härlig den inte dåst. Och alltså tan krusidullan manglar alltså som en handritum. Och tar så mycket tåla till att Jesus ska vara god. Tar färre så tandvägen, ja? Men det är ju alltså handrit som pura klart säger här som tan krusidullan hon här. Ja, men så är det god. God verkligen till kännare kött någon. Och till hvis man får åter till det helt gamla handriten, ja. Men så här har vi en yngre kopier kommer vi fram till 8, 9, 11, 12, 13-talet, så är det yngre kopier. Och här ser jag att det är ett god. Det vill säga att det stora flertal av de handriten som vi har, det säger god vad jag vill känna i kötten. Texten så sätts traditionen eller familjen, hon säger god. Men tar som inte tåla till att Jesus är god, tar jag var störst ut handvägna. Och här är alltså båda biblarna så Dal och Viktor. Men låt mig läsa det gamla danska. King James är alltså God, men låt mig bara stäfasta det för höjraren. Nu läser jag alltså Christian den sjättes bibel från 1604. Og uten motsigelse står den godfruktighets hemmelighet, god åpenbaret i kjøtt, rettferdiggjort i ånd, sett av engle, prediket i blant hedninger, troet i verden, opptagen i herlighet. God åpenbaret av kjøtten. Så at, og hatt det hevne hva sier, det hatt det her, Han enska troar jottanen till Church of England fra 1684. Har gav en troar jottan till skriva 93 artiklar i en troar jottan till Church of England. Har sagt till att första Timoteus 3:16 är starkaste vers i Nya testamentet till att solidisera eller stöjba till lärarna och stål att Jesus god, alltså kommer kött, ja. Och istället är god verkligen till kännare kötten. Det var inte att det var fägren som kom, men han som kom, det var sonren, och sonren är goda. Halleluja. Så det är vi glädje för att häva. Och jag färdig omgång tog jag brukar näka ära bibeln än King James, och först King James, till min Deutschland där. Vi gångt eller motgångt, stol eller omgång till mig lukka fort till praktikerproblem. Så kunde halta vad det vilja. Halleluja. Tack för dessa stund här, Jesus. Jag ber dig om att geva höjraren och nöje, Herre, och kraft till att insöka till er och huxa med till er och det är något som jag känner akkurat tog till det folk huxar inte och vill inte fejsa fakta. Det är löjt av känslon och ända amerikaner tar sig inte I think, tar sig I feel och I feel. Då det blir spurt vad det halta så säger sig så är det akkurat som tar har en choxa, det är bara vad det följer. Och det bröjs ut med allan heim att folk akkurat som hever inte näka absolut i nökron. Men vi vet att det är ett år klättring som är stand av och som är laus så är det åren, the words of the Lord are pure words. Själv åren. Och tog det öjla viktigt att ha tog ett år rent och rätt och kvart nick och prick och här som det står och i profetonon, inte profetinnon men profetonon. Här är det alltså två profeter citerar och vi vill ha tog ett år fullkomlig och rätt av förskon. Det är ju för att själva men också för att kunna ge öron. Och vet om att en för som har hörst och lusta må få till i hjärta att han må älska det år så mycket att han inte älskar förfastningar av dig men älskar och hantar sig och fär sig och brukar bära till röjna och ratta Guds ord. Och Jesu namn. Amen.